Ladies and gentlemen, good morning. Welcome aboard from the cockpit. Shuttle to push from the gates. Of course, it's Bergen and Flesland Airport. Estimated flight time 40 minutes with nice flying conditions. Bergen's spreading nice weather. Temperature around 10 degrees. Hope you are comfortably seated. Wish you a pleasant flight. Thank you. Ladies and gentlemen, people on board is here for your safety. We will shortly show you a video demonstrating the safety features of this aircraft, and we ask that you pay close attention. Mine damer og herrer, vi vil nå demonstrere våre sikkerhetsrutiner for vår flytype Boeing 737-800. Vennligst følg nøye med. Vi ber om at all håndbagasje blir plassert i bagasjehyllene over eller under setet foran dere. Til de som sitter på første rad eller ved en av våre nødutganger over vingene, ber vi om at alle løse gjenstander blir lagt opp i bagasjehyllene. Setebeltet festes ved å føre den flate metalldelen inn i beltespenn. Dra i beltestykket for å stramme til. Beltet løsnes ved å løfte opp belteklaffen, samtidig som du drar de to endene fra hverandre. Hvis trykket i kabinen blir for lavt, vil du trenge oksygen. Oksygenmasker utløses automatisk fra panelet over deg. Dra masken hardt til deg for å aktivere oksygentilførselen. Plasser masken over nese og munn, og fest strikken rundt hodet. Pust normalt. Tilpass masken ved å stramme det elastiske båndet. Ta på din egen maske før du hjelper barn eller andre. Dette flyet har 8 nødutganger. 2 bak, 2 foran og 4 på midten over vingene. For å åpne nødutgangen over vingen, dra det røde håndtaket nedover. Forlat flyet ved å skli ned i bakkant av vingen. For å åpne dørene foran og bak i flyet, skal du dra håndtaket i pilens retning. Evakueringsglir vil blåse seg opp automatisk. Dersom dette mot formodning ikke skjer, dra så i håndtaket på toppen av sklien. Forlat flyet med armene i kryss over brystet og hopp ut i en sittende posisjon. Skulle en nødsituasjon oppstå, vil nødlys på gulvet i midtgangen vise vei til samtlige nødutganger. Det er en flytevest under ditt sete. Ved en eventuell nødlanding på vann, ta flytevesten ut av emballasjen, dra vesten over hodet, før belte rundt livet og fest i spenn foran. Dra i endestykket for å stramme. Blås opp vesten i det du forlater flyet ved å dra i de to røde stroppene. Vesten kan også blåses opp ved hjelp av de to røde munnstykkene. En lampe tennes automatisk når batteriet kommer i kontakt med vann. Dersom flytevesten benyttes av et lite barn, trekk kun i den ene stroppen for å blåse opp vesten. Det er ikke tillatt å røyke ombord på våre fly. Vi gjør oppmerksom på at røykvarslere er installert på alle toalettene. Elektronisk utstyr som inneholder sendere er ikke tillatt da disse kan innvirke på flyets systemer. Vi ber om at utstyr som kan settes i flymodus, settes i dette nå. Alt annet elektronisk utstyr må slås av så lenge skiltet med fest setebelte er tent. Før avgang ber vi deg om å rette opp stolryggen, slå opp bordplaten og feste setebeltet. Påse at armlenene er nede og at vindusskjermene er åpne. All sikkerhetsinformasjon står beskrevet på sikkerhetskortet som du finner i stolrommet foran deg. Vi takker så mye for din oppmerksomhet og ønsker deg en fin tur med oss i Norwegian.
Ladies and gentlemen, we're coming to Belgium. Please not please raise the back of your seat to our right position. All the table and fasten your seatbelts. And luggage must be placed on the seat in front of you or bunkers. Thank you.
Lufthavn, Flesland. Bli sittende fastspent og hold midtgangen frifall håndbagasje inntil flyet er parkert og skift med testbeltet slått av. Vær forsiktig når du åpner bagasjen slik at ikke noe faller ut og pass på at du får med deg alle personlige eiendeler. Vi minner oss om at røyking ikke er tillatt før du har kommet gjennom terminalbygget. Takk for at du valgte å fly med Norwegian. Håper du har en fin tur sammen med oss, og vi ønsker på snarlig gjensyn. Ha en fin dag. Ladies and gentlemen, welcome to Bergen Airport, Flesland. Please remain seated, keep your seatbelt fastened, and your seatbelt more hand luggage until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. Be careful when opening the overhead lockers as items may have moved during the flight, and please remember all your personal belongings. Smoking is not permitted until you have passed through the terminal building. We thank you for flying Norwegian and look forward to